Hello. You probably like comedy films, and so do I. But did you know that this genre is one of the hardest ones to make? If you just want to tell a joke to someone, that's easy, because then you probably know the sense of humor to the one you're talking to, and you're probably telling the joke several times, so you know it's good. But when making a comedy film, you don't know if it's good and funny until it's finished. And in addition, you need a good story, and you need some really good actors. When I studied at film school, I gave it a try. I made a comedy short film, and I want to show it to you guys. It's 5 years old, and it's a student film, so remember, it's not super duper high definition. But I thought it was time to upload it, so I want to show it to you guys. And in the next video, I will show you guys how I put up all the lights, because you've been asking about that, so I will show it in the next video. And so just stay tuned, and I'll see you soon again. I hope you like the film. Bye-bye. Vi alt, alt for Norge, offrer alt, om vi må. Vi røde, hvite, blå, hele kampen ut skal vi stå på for Norge, vårt bedre land. Så jævla kult, Knut. Ja da. Ok, men nå må vi kjappe oss litt. Det 20 minutter til matchen starter. Vi kjører litt fort. Si det var to stykker som hadde det travlt. Men de skal sikkert hjem og se kampen på TV. Så vi lar dem slippe unna denne gangen. Gled dere, folkens. Vi tilbake om få straks ut for å se nærmere på Norges lagoppstilling og de som skal kjempe på Norges første medalje. Jeg sa til meg selv, hvis Norge noen gang kommer til EM-finalen, skal vi kjøpe den største TV-en de har i butikken. Og nå har det faen meg skjedd. Det utrolig, ass. Jeg går nå og finner snacksen, da. Ja. Hva skjer da? Jeg må ha glemt det nøkkerne mine på jobb, ass. Nei, faen. Hva klokka, da? Ok, vi har 13 minutter. Faen, altså. Ok, kom igjen. Stopp dem. Den inn der, vet du. Og ny. Dette føltes. Du kødder. Ta noen skritt unna, vi kommer til å sprute en del glass. Nei, du Knut. Du tenkte å gjøre det. Ja, har du noe bedre forslag, eller? Ja, vi kan gå til naboen og spørre om vi kan se kappen hos han, for eksempel. Kødder du med meg? Ja, du, det bedre å se hele kampen hos han enn å knuse ruta og så putte inn. Vi får ikke den TV-en her inn der, vet du. Du er idiot. Jeg har bare lyst til å se hele kampen, skjønner du ikke det? Du er så jævla opphengt av den TV-skjermen. Kan vi ta med den jævla skjermen til naboen, da? Det går i hvert fall ikke, da. Han har jo ikke den samme dekoderen, han. Vi får jo ikke sett det i high definition, da. Vi skal se fotballkamp. Vi skal ikke ha noe jævla teknoparty. Masse bare om den naboen. Her har jeg brukt alle sparepengene mine på den TV-en der. Alt det jeg ønsker er bare at vi skal se hele kampen sammen, ikke sant? Ja, så la meg slå inn den jævla ruta. Så plugger vi inn den TV-en. Da skal vi faen meg kose oss ut. Åf, kuk, ass. 8 minutter. Faen, ass. Ok, bare slå inn den jævla vinduet, da. Men dekk til deg, sånn at vi slipper å få noe sår i hvert fall. Ah.
Ok, klar? Som måtte slå på det Italia, Spania så fikk vi en mye lettere runde med Romania, Danmark og Kroatia Tyskland har nå vunnet som en 10-kamp i Italy EM, og det vil bli en enorm oppgave for norske landslaget til ja, og sånn som dere sikkert Hallo? Skal jeg vel melde et innbrudd her? Ah! Oi! Hva skjer da? Ah, går det bra, eller? Ja. Ja, ja. Helvete! Det jo ikke så jævla lett, da! For satan, da! Høyre! Det jo ikke så jævla lett! Du, helvete! Gå tilbake, gå litt tilbake! Faen, kom igjen, da! Jeg sa at det ikke var mulig, jo! Nei, du! Dette gidder vi ikke! For helvete, da! Gå tilbake, da! Faen, altså! Jeg sa at det ikke kommer til å gå, jo! Det skal ligge en kniv her etter alt sted! Du, fortell meg hva du skal med kniven, da! Nei, nei, faen! Fikk blod på blod! Ja, faen, det blod over oss der, og vi trenger ikke den jævla kniven! Låt bare gå til naboen, da! Ja, de har drept noen! Nå skal de drepe meg, jo! Satan! Det går jo ikke det her. Du går inn så langt igjen over til deg. Han har du det? Ja, ja. Oi, oi. Ja, da, nå går du ut, du. Ja, ja. Gå stille! Hva sier det mange ganger? Opp med hender! Opp med hender! Nå har vi arrestert Kjeltringa. Arne? Det er meg. Knut. Knut? Kjenner du denne mannen? Ja, det er jo han som eier, eller som, det er jo naboen min. Det er jo han som eier huset. Er det denne karen? Det er vennen min. Ja, deg har jo jeg hilst på før. God dag, god dag. Men, skal ikke dere se kampen? Ja, du skjønner, vi holdt på å bære inn TV-en i... Ja, mitt hus, altså... Kampen starter jo nå. Kom inn, da. Kan vi komme til deg? Ja, kom igjen. Vi må se. Tusen takk, tusen takk. Kom inn, da, så kan vi se kampen sammen. Det et lite problem. Vi faktisk på arbeid ennå. Kom igjen, da. Kampen begynner jo nå. Sagde jeg 14, kaldt at en ild så satt og var stitreet igjen. Som byr på spenning for noen sak. Og da står det skatter. Alle har stått. Risikokken blir bra. Ja, ja, ja. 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 Ja, ja,
kom fra nord, men vi har endret våre vaner. Fra vårt hjem på Ullevål reiser vi med nye mål, og vi bedre enn